Hallo og velkommen tilbake til Vlogmas! Yay! I dag så tenkte jeg å spille om hvilken spill jeg har spilt i 2019 så langt. Vi er nå i mars, ettersom det er Vlogmas. Men jeg har spilt litt likevel. Så langt i år så har jeg spilt en god del Minecraft. Jeg har begynt å spille på min gamle save. Altså min gamleste save, faktisk. Som er veldig artig, fordi at du ser liksom hvordan Minecraft var på den tiden jeg begynte å spille, og jeg ser også hvordan byggeferdighetene mine var på den tiden. Noe som ikke var så veldig optimalt, for å si det sånn. Og det er ganske artig. Jeg får veldig masse nostalgi når jeg går inn på den verden der og bare, du, jeg tror det var noe borti der, og så springer jeg dit bort og så bare, ja, sant det! Her har jeg bygd det kjempestygg bru! det er fantastisk. Og så har jeg testet ut et spill som heter Dept, hvor du enten styrer dykkere eller en haj, og så, ja, vel, fær du å svømme rundt. Er du en dykker, så skal du samle sammen skatter, og prøve å ikke bli drept av haien. Og er du haien, så skal du selvfølgelig prøve å drepe dykkerne, og prøve å ikke bli drept av dem. Prøve å ødelegge maskiner deres og litt sånn her. Helt greit spill. Jeg trodde det skulle være kjempeskummelt, men forutom et par sånn jumpscares det første gangen jeg testet det ut, så var det ikke sånn superskummelt. Men med kompiser og sånn, så tror jeg det kan være artig å spille. Og så testet jeg ut Doki Doki Literature Club på valentinsspesialen min. Og jeg kom med cirka 1,5 time inn i spillet på det opptaket. Og jeg ble ikke så veldig imponert, fordi at det virket som et veldig sånn standard dating sim og veldig sånn japansk stereotyp at hun er søte jente og hun er kjempesøt, men hun er så plaga, liksom, sånn der type ting. Men så tenkte jeg at ok, men folk sier at det er mer med det spillet her, så skal jeg bare trykke meg videre og se hva som skjer. Og jo da, det var mye mer som skjedde. Jeg vil ikke si at det var et bra spill likevel, fordi at det var veldig, veldig tregt. På slutten, når jeg skjønte at ok, det her, de bare skal snakke masse drit, så satt jeg faktisk sånn klikk, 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 klikk. For jeg ble så lei. Men så når det begynte å skje litt mer spennende ting da, så var det ganske artig. Men så kom jeg til avslutninga, og da var det bare sånn her, virkelig, og det er avslutninga, virkelig. Og jeg vet at det er flere forskjellige avslutninger. Jeg fikk en veldig kjedelig en, for å si det sånn. Det vet ikke, hvis du har liksom sånn 5 timer å sette og klikke deg gjennom et spill, hvor det ikke er noe voice acting, og hvor det tar liksom i alle fall 1,5 time før det skjer noe spennende, så ja, vær så god. Det er ditt liv. Og så har jeg prøvd ut The Cave. Litt usikker på om jeg kanskje testet det ut først i 2018, faktisk. Men jeg har i alle fall spilt det litt de siste ukene, og det er et puzzle-spill hvor du spiller, du styrer 3 ulike karakterer, og de har ulike ferdigheter og sånn der. Og så må du løse puzzles. Du må løse puzzles og og litt sånn der type ting. Ganske artig, litt sånn humoristisk. Jeg har klart å brenne en sånn festivalplass, blant annet. Det var koselig. Og så, det spillet jeg har spilt, jeg vet ikke mest, jeg har spilt mest Minecraft, tror jeg, men det spillet jeg har spilt nest mest i år, så langt, er The Forest, faktisk. Fordi at jeg har streamet det en god del. Og så har jeg hatt 2 saver, så jeg hadde 1 save som jeg har streamet på, og så 1 save hvor jeg bare har liksom tullet rundt og bygd meg en kul base og sånne type ting. På den andre saven min så har jeg ikke liksom spoilet noe til storyen, eller utforsket ned i hulet, eller noe sånt, fordi at det vil jeg gjøre på streamen. Fordi at folk elsker å se meg redd. Men det er et ganske artig spill. Jeg liker veldig godt, jeg tenkte å si jeg liker veldig godt å bygge base.
Men i det spillet der så var det litt kronglet. Og taket på huset jeg bygde irriterer meg grenseløst, for det er veldig ulogisk sprekk midt i taket, liksom. Hvis det har vært sånn i virkelig livet, så har liksom taket bare kollapset. Så, ja. Men jeg synes det er artig å ha streamet det. Hva, 4, 5, 6 ganger? Jeg vet faktisk ikke. Hadde veldig artig, selv om det er skummelt som fyr. Jeg møtte på Mutant i går. Det var ikke trivelig. Og ellers så har jeg spillet bittelitt Skyrim. Jeg tror jeg har streamet det 1 eller 2 ganger siden jul. Spilt Dawnguard. Og jeg synes det er veldig spennende. Det er jo med vampyrer og styr og stell og den DLC til Skyrim. For dem som ikke vet det, men de fleste vet det. Skyrim er så gammelt. Hilde, du henger etter. Ja, jeg vet. Jeg vet å henge etter. Tingene er at jeg kjøper veldig ofte ikke spill når de er helt nye, fordi at de er alt for dyr da. Så venter jeg til at de kommer på salg, eller noen gir det til meg, liksom gave eller noe. Så derfor så prøver jeg som oftest ut spill sånn 1 eller 2 år etter at de har kommet ut. Og det er jo litt irriterende og trist når man driver på med YouTube, men sånn er det. Kanskje etterhvert så får jeg til å kjøpe litt mer nye spill. Så ja, vi får se. Og sist men ikke minst så har jeg lyst til å vise dere et par klipp til noen av de andre som er med på Vlogmars, hvor de forteller om hva som har vært deres beste spill så langt i 2019. Det beste spillet jeg har spilt så langt i år må være Skyrim Ender All, Forgotten Stories. Det er, Forgotten Stories er en DLC i Ender All, men jeg synes Ender All-spillet er et fantastisk spill, synes jeg. Det beste spillet så langt i 2019, det er et spill som heter Restaurant Tycoon. Det handler om at du rett og slett skal åpne din helt egne restaurant. Det beste spillet så langt i 2019 er egentlig 2018-spill, men det beste jeg har spilt da i år, det må være soloklart Sea of Thieves, på grunn av at det er et fantastisk kjekt spill, så spesielt med venner. Og til slutt så vil jeg bare si takk for at dere så på, og så husk å se på de andre videoene, ikke bare mine videoer, men også de andre som er med i Vlogmars i år. Og ja, ha det bra!